Hvordan har arbeidet etter brannen her vært? Det har vært bra. Vi holder på å vaske den viktigste delen, eller der hvor det er mest utsatt for røyk og brann. Det krever jo tid, og selvfølgelig fysisk krevende jobb. Men ellers det går bra. Hvor lang tid tror dere kommer til å bruke her nå? Ja, det er veldig vanskelig å si om tidsforbruk, men jeg vil at det blir gjort frem til jul, at folk kan komme hjem og feire jul hjemme. Så vi satser på å bli ferdig i løpet av 4-5 dager. Ja. Hva er som er hovedfokus? Er det fellesarealer, eller er det inne på leiligheter? Det er jo utsatt er jo mest fellesareal, leilighetene ved siden av der hvor brannen oppstod. Så det var bare så vidt gulvet som må tas. Det er ikke veldig mye sot, som jeg skjønner faktisk ingenting. Men der hvor det var brann, det er jo fullskadet, som jeg skjønner. Også røykskader og er jo på alle vegger og tak og overalt. Det sitter jo sot godt inntil, overalt. Så hver eneste krok må jo tas og vaskes godt. Hva er det du bruker til å vaske ned disse områdene med? Vi bruker forskjellige kjemikalier, og så selvfølgelig tak og veggmåp og forskjellige kluter. Først vi prøver å samle alle løse smus fra brannskade med tørr rengjøringsmetode. Da går vi etterpå med fuktig vegg og takmåp med kjemikalier som trekker og vasker sot. Men sot har jo evner å flytte på seg, så det er, du må jo få samlet det godt. Så til slutt, vi går jo med bare hånd og mikrofiberklutt for å få det gjort ordentlig. Det står nå så lukter det mye røyk, og det lukter bål, for å si det mildt. Kan du garantere at det her blir luktfritt? Det går ikke å garantere luktfri område. Røyk og har jo evner for å sette seg fast og gå tvers gjennom materialet. Så det vi kan garantere er at det er 100% rent vasket. Så det er det første hva man gjør. Og det, jo fortere det gjøres, jo mindre trekker seg i materialene. Så det var veldig bra at vi kunne stille det så fort som mulig og så få det verste området rengjort. Så det er det første tiltak man gjør. Da videre er jo forskjellige ting som luktsvamp, som jeg også setter her, og til slutt er jo ozongenerator, det vil si ozonsanering. Så sånn type jobb er jo generelt sanering, og det krever både litt erfaring, mildt sagt litt, det krever erfaring, det krever jo forståelse hva man holder på, fordi det trenger å få gjort ordentlig. Har dere god erfaring med denne type jobb? Det har vi. Vi jobber med forskjellige sånne oppdrag. Vi samarbeider med Frøyland Bygg og Skade, som har også hovedansvaret for dette her. Og brannskadejobb er også erfaring og vannlekkasje og sånne saneringer. Så det er jo vår hverdag. Mange som venter på å komme hjem til jul. Hva har du å si til at dere blir ferdige til jul, håper vi? De er velkommen hjem før jul, det lover vi. Vi har ikke noe annet valg.